Det er fint å kjøre trøkk på jobben. Jobben min betyr mye. Når kommer høysesongen, det er masse å gjøre. Firmaet trenger hver par hender. Jeg setter mest pris på arbeidsmiljøet. Folkene som jobber her er veldig hjelpsomme. Vi deler tips og råd, tuller og snakker om ting og tang. Det er masse å gjøre, men jeg liker å jobbe her.